vi är väldigt heldige, Kim och jag också för vi känner en dame som vi har haft mycket moro med och som helt säkert dere har haft mycket moro med också. Og det en fryd å gå på byen sammen med henne, for da blir, kommer det folk ropende, ah, jeg får hils på deg, jeg får hils på deg. Gamle, unge, fine damer. Soldater. Soldater. Ja. Drosjesjåfører. Drosjesjåfører. Ja, ja. Kommer seg aldri hjem. Nei, egentlig ikke. Og de fleste, ja, det innvandrere som kjenner henne fra Fredrikssons fabrikk, og mange kjenner steinansiktet fra Martha I farta. Ja. Og så det heldigvis noen som vet om Martha fra Virginia Woolf også. Og hun har da også blitt rikelig belønnet for sitt talent. Hun har fått Komiprisen, Justerprisen, Kunstnerforbundets ærepris, og nå nylig Oslo kommunes kulturpris. Og hun har fått kongens fortjenstmedalje, og hun har fått positivprisen. Elsa Lystad! Og han satt og sov. Og så jeg at hun liksom
Hun prøvde liksom å dytte litt i han og sånn, men han hadde jo vært flyttet sikkert hjemme fra ham. Han hadde jo sikkert sittet og sett på fotballkamp, og så sier du, nå skal vi gå på Samoar. Så litt arget jeg, og så jeg bare på dem, og så sa jeg til de andre, legg merke til det parret som sitter på venstre side der. Se, ja, faen, sånn han sover enda. Jo, så de som kom inn, og de som danset, Almeri, så var han det der, da han sover. Nei, men der var ikke de som danset som sa det. Det nå, tror jeg. Men så... Sånn er det når du ikke vet hva du skal snakke om. Jeg er helt utfordret. Samtidig gikk jeg ut, så kom balletten og musikken satt i, og vaff, så våknet han. Og da ble han virkelig våken og fikk se alle de nydelige. Det var sånn 8 piker med lite klær, så danset mye, og de var, han var helt våken, og hun så jeg med en gang ble rasende. Og det er helt naturlig. Han har sovet hele tiden når folk snakker. Men en gang de kommer inn og danser og har lange ben, så var han også våken. Og det var det som var det mest fantastiske, det var helt på slutten. Så var det, så da hadde vi, da var det helt over tyret. Jeg løp inn og tok av meg sminken veldig fort, og jeg går veldig fort med meg. Og så løp jeg ut av huset, og så akkurat oppe på hjørnet, så ser jeg, altså mor, hun, konen, Narvis, hun løp først, mens han løp etter og ropte, Reidun, vent da, du er god til å danse, du også! Så sa du og jeg som så på en DVD, en film som heter Far From Heaven. Jeg vet ikke om du husker, jeg kom på tittelen akkurat det jeg skulle gå inn her nå. Det handlet om en kvinne som hadde giftet seg med en som var skjult homofil, og dette var fra 50-tallet, kan du huske den filmen? Ja, da gråt vi filmen. Og så tenkte jeg bare, hvordan, du som har vært i teatret, hvor det har vært mange sikkert som har villet stå fram, som har turt å stå fram etter hvert, hvordan har det endret seg nå over nå? Og det er heldigvis, det er så fint og så deilig å tenke på at jeg kjenner så mange, og jeg har liksom vært med på helt fra Enka og hele den tiden der, da vi hadde det riktig kjedelig på det her premierefesten våre, så sa vi sånn, hvor skal vi gå nå? Enten så gikk vi på London eller på Enka. Da fikk jeg danse nemlig. Så tenkte jeg, skjønns det ikke rart. Vi satt liksom ute i en veldig koselig sånn sofa, og alt var hyggelig, og vi pratet med hverandre, vi i ensemblet mitt, som vi kom inn fra teatret. Og så tenkte jeg, så rart, hvor er alle gutta liksom? Og så så jeg at det var noe som gikk inn i en dør. Og så tenkte jeg, hva verden er det? Og jeg er så gæren for å danse, ikke sant? Så åpnet jeg døren, helt fullt med bare flotte menn som danset. Og der kom jeg, den eneste dame. Og gjett hvor mye jeg fikk danse. Jeg danset så mye at når jeg kom igjen, så var det Simon, mitt barnbarn, som bodde hos meg da. Han våknet, han hørte jeg på ham. Og så kom han ut i gangen, og så sa han, ja, men jeg har verdens laget, jeg regner det så før.